Velkommen til politisk ukeslutt. Det er fredag, solen skinner, vaksinene ruller fram litt sakte, men dog, det går riktig vei. Og i morgen er det 1. mai. Noen kanskje synes det var litt irriterende at den kom på en lørdag. På en annen side, det er jo ikke en vanlig fridag. Det er en helt spesiell dag i norsk historie og i arbeiderbevegelsens historie. Og hvem bedre til å snakke om 1. mai enn lederen for LO, nemlig Peggy Hesten Følsvik. Velkommen til deg, Peggy. Er du der? Tusen takk, Trygve. Veldig, veldig kjekt å få være med her i dag. Det er stor stas, og jeg er glad for at du tok deg tid, for jeg vet at for dere i LO så er disse dagene og 1. mai selvfølgelig ganske tettpakket program. Du skal videre til andre ting rett etter vi er ferdige, vet jeg. Mm. Og så er det jo en annerledes 1. mai i år, på samme måte som det var i fjor, så får vi jo ikke møtes på gater og torg og med faner og flagg. Så mye av 1. mai-programmet vårt i år er forhåndsinnspilt og skal sendes som en egen sending i morgen. Men jeg tror det skal bli bra likevel, og jeg tror det skal bli 1. mai-stemning. Så jeg håper mange vil være med på den måten. Du, bra å høre, og la meg bare spørre om det, fordi at jeg har tenkt at det må jo være katastrofe for store bevegelser som LO representerer, det at du ikke kan møte sånn. Men det digitale har kanskje åpnet for noen muligheter også? Ja, jeg tror det, fordi at jeg tror det gir muligheten til flere også å delta og se på sendingene og være med på den måten. Så vi hadde jo gode erfaringer med det i fjor, og nå skal vi jo se i år hvor stor oppslutning vi får. Men jeg tror vi kommer til å gjøre både og fremover, nettopp fordi at så mange får anledning til å delta. Så jeg tror vi må ta med oss det positive fra denne måten å arrangere det på. Og så er det selvfølgelig aller best å få være ute og gå i tog og bære paroler og treffe folk. Og så må vi prøve, tror jeg, fremover å gjøre begge deler. Men du, 1. mai, noen vil jo si at det er litt sånn avleggs på en måte, at de kampene var utkjempet tidlig i forrige århundre, og at det ikke er noe særlig som gjenstår. Hva sier du til det? Jeg synes det er morsomt at du tar opp det, Trygve, for jeg vet ikke om du har observert det samme som meg, men i år så har vi faktisk ikke hørt den låta, vil jeg si, som vi jo vanligvis hører spesielt fra høyre siden, før hver 1. mai. I år har vi hørt veldig lite til det. Vi hørte veldig lite til det i fjor også. Og jeg tror det handler om at når denne krisen nå traff oss sånn som den gjorde, så viser det seg jo at det er fellesskap, det er jo det å stå sammen og jobbe sammen allikevel, som gjør at vi har tross alt kommet oss gjennom så langt også. Og vi har klart oss bedre enn det man har gjort i mange andre land. Så jeg tror det at vi ikke hører så mye til akkurat det der nå, om at 1. mai er utdatert, det handler om at det er fellesskapet og fellesskap i bevegelsen vår også, som nok en gang viser seg å være viktig når vi kommer i krevende situasjoner. Ja, altså det jeg la merke til som var ganske talende, er jo at antallet medlemmer i LO økte rimelig kraftig ganske kjapt. Jeg vet ikke hva det kom på nå, men du nærmer deg vel millionen, kanskje? Ja, vi er i hvert fall høyere enn vi noen gang har vært, og siste tellingen var vi på noe sånn som drøyt 970.000 medlemmer, så det er jo veldig bra å ha medlemsvekst, og det som er enda mer gledelig er at det er det som vi kaller for betalende medlemmer, altså folk som er i jobb, som øker, og også faktisk andelen unge er høyere enn noen gang, så det er veldig, veldig fine tall å ha med seg. Og så tror jeg det handler både om at folk melder seg inn fordi de ønsker trygghet når de ser at det blir vanskelige tider i arbeidslivet, men forhåpentligvis også fordi at de ser at LO har spilt en viktig rolle gjennom denne krisen nå. Vi har presset på i forhold til å få tiltak som avhjelper for vanlige folk, og ikke bare lettelse i formuesskatten, sånn som var regjeringen sin første tilnærming når de skulle begynne å snakke om krisetiltak. Trygghet er kanskje liksom et sånt tema som blir i den politiske samtalen for 10-15 år siden, så hadde vi kanskje ikke trodd
at det skulle bli et så stort tema, men LO har jobbet mye med beredskap, og beredskapet blir ufattelig liksom, viktig politisk, rett og slett. Ja, og vi lagde jo en rapport sammen med Agenda om beredskap, som faktisk ble publisert før, rett før denne krisen rammet oss. Og den, vi veldig stolt over det. Jeg håper du skulle si det. Ja, ikke sant. Og vi skal jo også jobbe videre og se litt hvordan traff vi når krisen først rammet. Så, men vi har vært opptatt av beredskapet lenge, og vi legger jo kanskje også, har lagt litt andre ting i hva er viktig i den beredskapen. Blant annet dette her med hele faste stillinger, ikke sant? Som jo har vist seg å være, eller mangelen på det da, har jo vist seg å spille dessverre en veldig negativ rolle når det har gjaldt å, innenfor helsevesenet for eksempel, det at folk går imellom fra den ene jobben til det andre, ikke sant? Så vi har kanskje også lagt vekk på litt andre ting enn det man vanligvis tenker på når det gjelder beredskap. Det tror jeg er viktig. Ja, og når du sier det så tenker jeg selvfølgelig på det svenske eksempelet. Det er flere grunner til at flere har dødd i Sverige, men som jeg har forstått det, så det at stillingsvernet har vært dårlig svekket, det går rett og slett, altså det blir veldig konkret når vi snakker om dødstall, altså. På grunn av stillingsvern. Ja, og det er jo ikke så vanskelig å forstå da. Vi så vel litt av det på en del av sykehjemmet i noen av kommunene våre også, det at folk ikke hadde bare ett arbeidssted, ikke sant? Men gikk fra den ene arbeidsplassen til den andre, og det må jo folk. Når du skal ha en lønn å leve av, så holder ikke det med 12-14% stillinger, ikke sant? Da må du bygge flere stillinger på hverandre, og når du da går fra det ene stedet til det andre, og det er smitte ute og går, så drar du det med deg, og det er jo kritisk. Du, når dere nå går i tog, digitale tog i morgen, hva er de viktigste kampsakene? Hva er på en måte de neste store kampene for bevegelsen som du leder? Det er, hvis jeg skal si det aller viktigste akkurat nå, Trygve, så er jo det, altså det er nesten sånn at det er merkelig å måtte minne om det, men vi har altså over 200 000 arbeidsledige og permitterte i dette landet, og det er ledighetstall som vi ikke har sett siden før siste verdenskrig, ikke sant? Og så er det sånn at av og til så kan det være vanskelig når du ser på den, på debatten og det ordskiftet som går rundt oss, så er det nesten litt sånn rart å observere at det ikke er større oppmerksomhet rundt akkurat det. Men så høye arbeidsledighetstall er jo både for de som er berørt av det, som er arbeidsledige, som er permitterte, er det en fryktelig vanskelig situasjon. De har nå vært uten jobb i over et år, mange av dem. Med alt det medfører, ikke sant, i forhold til redusert inntekt, det sosiale nettverket som mange setter veldig stor pris på når de er på jobb. Dette får store konsekvenser både for de som er arbeidsledige og permittert, men også for familiene deres selvfølgelig. Så det å få folk i jobb igjen, det er jo det aller viktigste akkurat nå for meg og for oss. Og da handler det jo ikke bare om å få de som er permittert i dag tilbake igjen i jobb, ikke sant? Vi må også sørge for at de jobbene som de skal tilbake igjen i er gode, trygge arbeidsplasser, hele faste stillinger, og rett og slett et seriøst arbeidsliv. Så det er kanskje det aller viktigste sånn, som ligger rett foran oss. Mm. Men så skal vi jo også... Men kan jeg bare spørre om det? Fordi hvorfor er ikke det på forsiden hver dag på en måte? Altså hvorfor er ikke trøkket større? Det har vært mange sånne, jeg vet at det har vært forsket på dette også, at liksom skilder fra det vanlige arbeidslivet blir mindre og mindre synlige i media. Altså, vi skriver liksom mer om Paradise Hotel da, enn om de ekte livene til folk. Hva tror du er grunn? Nei, det er vanskelig å si, Trygve, og det er kanskje jeg som skal spørre deg i stedet for at du kanskje har større forutsetninger på å svare på akkurat det. Men det er jo også akkurat nå fordi at denne krisen har rammet så skjevt, ikke sant? Du har alle de som har blitt direkte rammet gjennom arbeidsledighet, så har du de som har stått i frontlinja gjennom pandemien, ikke sant? Butikkansatte, helsearbeidere,
bussjåfører, renholdere, de som har tatt sin del av belastningen her med å stå aller først i ute i jobbene sine. Og så har du de av oss som har kunnet sitte på hjemmekontor, ikke sant? Og kanskje fått en mer fleksibel hverdag, fordi at digitalisering gjør at det blir lettere for oss å kombinere hverdag og familie, for eksempel. Og så har du de som har sittet i en bitte liten leilighet med hjemmeskole og unger rundt seg, og synes at det er et forferdelig belastning å sitte på hjemmekontor igjen. Sånn at den har truffet så utrolig skjevt og så ulikt. Og så er det jo da spørsmålet, hvem er det som får størst oppmerksomhet når du har når dette rammer så ulikt som det gjør, ikke sant? Og jeg synes det er trist at ikke vi har større oppmerksomhet på de som jeg mener har tatt det aller tøffeste taket da, nemlig de som har mistet jobbene sine og som nå har gått ledig over så lang tid. Når man er medlem i LO, altså, jeg ser for meg at en del tenker på det som litt sånn, det er bare noe du, altså, jeg vet jo at dere jobber for å få flere medlemmer, men mange tenker på det kanskje litt som sånn, ja, bare noe du er, liksom, litt sånn som at du kanskje er medlem i et, jeg holdt på å si et treningsstudio, eller i Obos, eller noe sånt, at det ikke, er det noen mulighet for å påvirke for å virkelig liksom få makten sin igjennom der, i for eksempel en verden der vanlige folk i alt for liten grad blir representert? Ja, det er mange måter å la stemmen sin bli hørt. For det første så har vi jo forbundene våre som er jo tett på medlemmene sine gjennom tillitsvalgte og har sine forum der de diskuterer saker og ting. Men så har vi jo også nå igjen opp imot det som skulle vært kongressen vår i år da, som er utsatt til neste år, men som vi allikevel skal ha et representantskap nå 6. mai. Og opp mot det representantskapet så har vi kjørt inne medlemsdebatten vår, der medlemmene våre får være med og fortelle hva som er de viktigste sakene for deg, også fram imot stortingsvalget til høsten. Og i år så har vi jo faktisk hatt rekordstor deltakelse. Det er 150 000 medlemmer som har meldt seg på den debatten og gitt innspill. Så det er jo utrolig, utrolig spennende. Og 150 000. Og det er jo mer enn, det er jo tre ganger, altså det er jo mer enn i noe politisk parti, eller? Ja, ja. Ja. Ja, og det er jo også derfor at vi bruker å si at LO-kongressen er landets største politiske verksted. Men nå er jo som sagt kongressen utsatt til neste år. Sånn at, men vi skal jo vedta en faglig politisk uttalelse da 6. mai som skal peke fram mot stortingsvalget. Og derfor så var det, og da skal vi også oppsummere denne medlemsdebatten. Og så forteller jeg deg ikke hva som er resultatet av det nå, Trygve, for det skal vi spare til 6. mai. Ja, det venter vi på i spenning. Ja. Men det er veldig, veldig, det er veldig flott at så mange har ville vært med, og at medlemmene våre er så aktive. Det synes jeg er kjempefint. Du, jeg har lagt merke til noe, flere store oppslag denne uken, der du er sammen med han som ofte liksom er din motpart da, i den norske samfunnsdebatten, nemlig NHO-sjefen, Ole-Erik Almli. Men dere er også enige om noe, og det er spesielt når det gjelder det industripolitiske og det energipolitiske. Kan du bare si kort hva det dreier seg om, og så lurer jeg også litt på denne enigheten mellom to tradisjonelle motparter. Ja, hvis vi skal ta det siste først, så er det jo sånn at denne norske modellen, denne norske arbeidslivsmodellen, er jo spesiell, og den er spesiell også hvis du ser på landene utenfor oss som ikke samarbeider på den måten. Dette går jo helt tilbake igjen til hovedavtalen, ikke sant, og tradisjonen vår for å samarbeide, men også for at vi skal ha regler for hvordan vi oppfører oss når vi er uenige. Og det har vi jo, og der følger vi, og det så du jo siste eksempel på når vi var i mekling i lønnsoppgjøret som vi nå nettopp har avsluttet med NHO i privat sektor. Men så bruker vi jo også veldig mye energi på å samarbeide med NHO. Og det er jo også viktig, tenker jeg. Det har gitt oss store gevinster også i
på mange områder. Blant annet så har vi jo en industri som er produktiv og som har gode, kan vise til gode resultat også når vi sammenligner oss med andre land. Og dette som vi har tatt ut nå i forhold til denne industri- og energipolitiske plattformen som vi kaller det, det er jo et felles arbeid som vi skal heve litt blikket, og så skal vi se hvordan skal vi helt konkret nå målene våre i forhold til det grønne skiftet i forhold til utslippskutt. Og hvordan skal vi gjøre det og sikre at vi fortsatt har en levedyktig industri fremover? Hvordan skal vi utnytte fortrinnene våre når det gjelder muligheter som vi har i Norge, ikke sant? Vi snakker om batteriproduksjon, vi snakker om mange ulike industripolitiske initiativ. Og det vi er helt sikre på, hvis vi skal klare å realisere disse planene, så må vi også ha nok energi til å kunne realisere det. Så det er sånn, og så er det mange punkt under det, men det vi har sett av debatten da, rundt disse tingene gjennom kanskje de siste årene, er jo at veldig ofte så blir dette vanskelige debatter fordi at man diskuterer bare en problemstilling om gangen, ikke sant? Og da kan jeg jo bare nevne i fleng vindkraft til havs, elektrifisering av sokkelen, altså det er mange sånne enkeltsaker som det blir ganske harde debatter og polarisering om. Og vi skal altså forsøke å heve blikket litt grann, og kanskje få en litt mer faktabasert debatt og se litt mer de store sammenhengene på hvordan skal vi sikre en levedyktig industri fremover ute i hele landet, for det er jo også et veldig viktig poeng for oss. Ja, ja. Nei, du, jeg blir jo for helt ståpels når du snakker av dette, fordi av mange grunner. For det første så synes jo jeg hele næringspolitiske debatten har tatt noen svære steg til venstre, fordi at alle skjønner at for å møte klimakrisen så kan vi ikke overlate det til markedet, og det har også NHO skjønt. Og jeg skal ta og sende både deg og Ole Erik en bok som vi kommer ut med på forlaget vårt Respublika nå, av Marianne Mazzucato, som handler om nettopp dette. Som handler om hvordan vi trenger en ny aktiv næringspolitikk for vår tid. Rett og slett, nå noterer jeg meg det som en huskelapp, sånn at du får den. For oss så handler det jo til syvende og sist om en rettferdig omstilling, Trygve. Vi skal både sikre at den industrien vi har i dag, og de dyktige industriarbeiderne som vi har i dagens næringer, at de også blir med oss videre i det grønne skiftet. Og så må vi også bygge ny industri, ikke sant? Så dette er et veldig viktig arbeid for oss. Du, jeg ser, du har på deg 1. mai-pins, sa jeg. Og så har du på, det er noe annet også som jeg synes er litt sånn vanskeligere å tyde. Ja, den er ikke så veldig stor. Det er liten, ser ut som en liten grønn måse, ser du det? En grønn måse? Jeg må kanskje si at jeg har sett så mye grønne måser og sånn i virkeligheten, men hva er greien? Nei, det her er litt morsomt da, fordi at det her er logoen til Widerøe, rett og slett. Og den har jeg på meg i dag, Trygve, fordi at akkurat i dag så er det faktisk 40 år siden jeg begynte å jobbe som kabinpersonal i Widerøe på Helgelandskysten i Nord-Norge. Da hadde Widerøe splittet nye Dash 7 fly, og det var første gangen de hadde kabinpersonale i flyene sine. Da var jeg i første kullet, og vi hadde den første flygningen vår på Helgeland i dag for 40 år siden. Det er helt utrolig. Så det måtte jeg markere litt i dag da. Det er uttenkt bare så mye som har skjedd i arbeidslivet på den, i løpet av den perioden. Og for ikke å snakke om, apropos aktiv næringspolitikk, det vi trenger er jo batteridrevne fly av Widerøe på kortbanen. Ja. Absolutt. Det er jo et nydelig minne, da. Der kan vi jo ta ledinger nå, ikke sant? Vi har jo alle muligheter til å gå først også i den, både å ta det i bruk, men hvis vi gjør det riktig, så kan vi jo også få utvikle løsninger som vi kan eksportere til resten av verden, ikke sant? Så her er det bare vinn, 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 vinn fremover. Så må jeg si, Peggy, jeg synes det er noe fint da, med at du sier at for 40 år siden så begynte du som kabinpersonell i Widerøe. Nå leder du en organisasjon med nesten 1 million medlemmer.
av folk som har alle typer jobber i dette samfunnet. Ja. Og hvis du får 1 million medlemmer mens du er LO-leder, så skal jeg lage en t-skjorte til deg der, der står million Peggy. Ja, det, jeg tør ikke å si at vi skal ha et sånt mål, Trygve. Det det noen som har gjort før meg, så det får ikke du meg til å si. Men du må jo gjerne ha en plan. Jeg har en plan om det. Ja, det er bra. Nei, men vet du hva? Tiden vår er ute. Jeg må bare si tusen takk for at du stilte. Og jeg har en siste oppfordring til alle som skal gå logge seg på og gjøre et eller annet i morgen. Jeg håper de får en fin dag. Jeg håper de hører og følger sendingene rundt om. Og så lag dere litt gode 1. mai-kaker av folk. Det hører jo med, ikke sant? Så vi må feire litt ordentlig. Ok. Kake til alle. Det, ja. Vi slutter med det. Ha en riktig god fredag. Tusen takk for at du var med. Ha det. Ha det bra.